Morgen alle sammen. Long time no vlog. Jeg tenkte å ta dere med på helgen min. I dag er det lørdag. Mamma har bursdag. Vi skal gå ut og handle pakker. Eller julegaver liksom. Og så i kveld så skal jeg ut og spise med noen venner. Fordi i morgen er bestis bursdag. Så det blir veldig gøy. Så nå skal jeg bare sminke meg. Jeg har alltid så god tid at jeg får dårlig tid. Så det er bare 45 minutter til jeg skal kjøre til mamma. Så nå må jeg egentlig bare ta på fjeset mitt. Sist helg så prøvde jeg faktisk å vlogge, men jeg kom aldri så langt. Det er liksom når du ikke er vant med å vlogge, liksom, så blir det litt sånn. Du glemmer det ut, og så bla bla bla. Ja. Det er ikke akkurat sånn at jeg tar kamera opp og bare snakker foran hvem som helst. Jeg klarer så vidt å gjøre det foran Kjetil, liksom. Så jeg synes det er litt kleint. Men øvelse gjør jo mester. Så jeg får egentlig bare øve meg, tenker jeg. Og så får vi se hvordan det blir, og om denne vloggen blir nå. Og så i morgen så er det familieselskap da for mamma og pappa, fordi pappa har bursdag 11. desember, mamma, nei, 10. desember, mamma 11. Og da beste venninne min, Tina, 12. Så desember er, føler jeg, en bursdagsmåned, i tillegg til at det er veldig travelt både med jobb og alt annet. Som frisør så er det veldig travelt. Men det er også veldig gøy. Det blir noen de to. Jeg har liksom ikke funnet den perfekte fargen til meg i Fakaya. Babystikken i 2CE. Den perfekte fargen til meg. Men 1N er alt for lys, og 2C er for gyllen, og det er 2NO, for den har jeg opprøvd. Men jeg blander de litt. Da blir det bra. Så nå skal jeg egentlig bare sminke meg og se litt serie før jeg kommer meg av gårde. Og som alltid så ligger lille babys rett her bak meg i stolen. Og tiltitter meg overalt her, gamle mor. Nå må jeg bare pakke inn noen pakker, så jeg må levere i morgen før jeg skal videre til Tina. Klokka er blitt ja, 16:50. Jeg gikk hjemme fra rundt 21:15, så jeg og mamma, jeg husker ikke hvor lenge vi var ute, men vi gikk hvertfall innom til bestemor. Og søsteren min har sagt at dette er den verdens beste julebrus. Oskar sulte Rudolf og Nissens julebrus uten sukker. Han var relativt veldig god. Jeg vet ikke om han slår min favoritt, men det, jeg husker faktisk ikke hva han heter, om det er Hansa sin, uten sukker. Men han var i hvert fall veldig god. Så jeg kommer sikkert til å kjøpe han igjen hvis jeg finner han på butikken. Han har faktisk ikke sittet han på min nærbutikk, men kan at han er der for det. Så jeg har handlet inn til fader, alle faderbarna mine, Kjetil sin fader, unge, tantungene mine, og det var vel det jeg handlet i dag. Jeg har handlet til noen fra før, men nå bringer jeg egentlig bare til Kjetil og så en liten ting til Lykke. Nå pakker jeg noen ting, så da kan ikke jeg ta dere med. Da må jeg skynde meg og stelle meg, fordi jeg blir snart hentet av deg. Vi ble vist litt hentet før enn hva jeg trodde. Sminket meg ser ikke så galen ut, egentlig et munnbund. Jeg mistet alltid så masse rundt her. Så jeg tror faktisk jeg bare fikser med litt BB-stick. Jeg har jo brukt en annen foundation i dag. Det er jo Kaja sin deo da. Men jeg gjør det nå da, bare siden jeg har litt dårlig tid. Da er jeg klar. Det tok meg 10 minutter kvarter. Så nå må jeg bare hente meg en veske, og ta med lommabok og sånn.
så fikk de hente meg snart. Ut i dag. Jeg bare sto opp, sminket meg, drakk kaffe, rydda, jeg har pakket inn resten av pakkene, nå har jeg akkurat lagt på plass klær utenom min genser, og så, ja, litt sånne små ting i huset. Jeg bare glemte dere helt ut, for å være helt ærlige. Så nå skal jeg til mamma og pappa ganske snart, så jeg skal egentlig bare samle sammen alle pakkene jeg må ta med meg både til bursdag nå i dag og jul. Da det er bilen å kjøre. Så jeg har tatt på meg en kjole fra Nelly Bianca Ingrosso har designet. Dette er en av mine favoritt kjolekardiganer. Jeg bruker det i hvert fall som en kjole. Han er helt fantastisk. Jeg bruker den så ofte som jeg kan. Jeg har akkurat kommet meg hjem nesten ifra mamma og pappa, så nå skal jeg bare hoppe i dusjen og sette på en film. Så jeg vil egentlig bare komme innom og avslutte vloggen og si like og abonner på kanalen min hvis du har lyst. Og så snakkes vi selvfølgelig i min neste vlogg.